En helg I Stavanger byr på helt spesielle opplevelser. Ja, Monica, nå vi I ærverdige Victoria Hotel, det eldste hotellet I Stavanger. Og det har akkurat blitt helt nytt. Hva det som har skjedd? Vi har totalrenovert hotellet. Og så har vi hentet tilbake 1900-tallstilen med en liten crossover fra 2020-tallet. Vi har startet med afternoon tea, og det med fulle sitinger hver eneste lørdag. Og den vanvittige baren også jo verdt et besøk. Ja, den litt fransk inspirert, så der kjører vi franske retter på menyen. Ja, for det egentlig sånn crossover med noe godt brasseri ja. Og en nydelig bar. Helt riktig. I Stavanger det kort vei mellom høydepunktene, så fra et forfriskende bad til en nightcap på Salon de Nord. Ja, da vi på Renault Express. Hva det for noe, Sven-Erik? Forløperen til sirkus. Nå skal pappa få lov å spise. Ai, ai, ai. Som alltid, som gode italienere alltid gjør, de begynner alltid med en margarita. Det for å teste kvaliteten på pizzaen. Ekte italiensk pizza på biblioteket I Stavanger. Hvis du skal ha en litt spesiell helg, da, så kan du faktisk reise på tur da, med My Choice. Din egen yacht. Hva kan folk oppleve hvis de leier deg, Helge? Med tid blir det selvfølgelig Lysefjordkrus, men også resten av Ryfylket. Så det litt viktig. Reiser rundt her I dette fantastiske fjordlandskapet med egen yacht. Det må jo være å toppe hele driten. Ja, jeg helt enig. Fortell litt, Ole. Hva Koko? Koko et arkitektkontor, kaffebrenneri, designbutikk. Og kaffebar. Hvorfor så mange ting I en? Her det jo en av grunntankene var at du kunne sitte ned, kose deg I stolen, teste den. Også hvis du syntes at det var bra, så kunne du ta med deg stolen og med deg inn. Da kan du bare ta med deg stolen eller bordet hjem igjen, hvis du da veldig fornøyd med det. Ok, one coffee and one cheesecake, please. Stavangers beste ostekake. Rett og slett. Helt koko. En av de som har skapt de store matopplevelsene I Stavanger jo Roger, som var tidlig ute og startet Omakase. Fikk en stjerne I Michelin-guiden, og egentlig satt Stavanger på det internasjonale kartet når det gjelder asiatisk mat. Og hva var grunnen til at du åpnet dette stedet? Spørsmålet I mitt liv I gamle tiden var at hvorfor ikke bruke norske råvare på sushi? For å få den kompetansen som må jeg reise til Japan. For meg en pluss og en anerkjennelse at du har gjort noe spennende I området. Hvis du virkelig vil oppleve hvordan sushi skal smake I Japan, der Roger har brukt utrolig mye tid, så det bare å ta en tur til Stavanger. Jeg har skjønt at det skjer noe spennende I Østre bydel som heter Damp. Nå du kommet til flytende badstue, så her kan du nyte 80 grader inn I badstua eller saunaen, og så det rett ut I sjøen. Men du kan boke det? Ja. Ja, online booking. Så vi har jo faktisk en stamgjest her også. En stamgjest? Yes. Hei, hei, Trude. Hei. Hallo. Du må være med å bade, Arne. Jeg har jo ikke kled til det. Heldigvis har jeg alltid en ekstra badebukse med. Ai, ai, vær så ai. God. Ja, så det. Jo da. Kom igjen. Ok, da. Det jo noe en kan drive med hvis en tar en helg I Stavanger. Kjempedeilig! Inn igjen! Inn igjen! Inn igjen! Inn igjen! Inn igjen!